learningphrases.com. More information in the video description. Hi. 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 Hei alle sammen. Hei alle sammen. Hei alle sammen. God morgen. God morgen. God morgen. Lenge siden sist. Lenge siden sist. Lenge siden sist. Hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg. Ses senere. Ses senere. Ses senere. Ses snart. Ses snart. Ses snart. Ha det. Ha det. Ha det. Ses i morgen. Ses i morgen. Ses i morgen. Takk. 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 Jeg liker deg. Jeg liker deg. Jeg liker deg. Du er så morsom. Du er så morsom. Du er så morsom. Du er fantastisk. Du er fantastisk. Du er fantastisk. Du er veldig vakker. Du er veldig vakker. Du er veldig vakker. Du er veldig kjekk. Du er veldig kjekk. Du er veldig kjekk. Elsker du
meg. Elsker du meg? Elsker du meg? Jeg elsker deg veldig høyt. Jeg elsker deg veldig høyt. Jeg elsker deg veldig høyt. Jeg elsker ikke deg. Jeg elsker ikke deg. Jeg elsker ikke deg. Jeg savner deg veldig mye. Jeg savner deg veldig mye. Jeg savner deg veldig mye. La meg gi deg en klem. La meg gi deg en klem. La meg gi deg en klem. Hva heter du? Hva heter du? Hva heter du? Jeg heter. Jeg heter. Jeg heter. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Jeg er student. Jeg er student. Jeg er student. Jeg jobber på et sykehus. Jeg jobber på et sykehus. Jeg jobber på et sykehus. Hvilket land kommer du fra? Hvilket land kommer du fra? Hvilket land kommer du fra? Jeg er tysk. Jeg er tysk. Jeg er tysk. Jeg er spansk. Jeg er spansk.
Jeg spansk. Jeg meksikansk. Jeg meksikansk. Jeg meksikansk. Jeg fransk. Jeg fransk. Jeg fransk. Hvor gammel du? Hvor gammel du? Hvor gammel du? Jeg 25 år gammel. Jeg 25 år gammel. Jeg 25 år gammel. Hva klokken? Hva klokken? Hva klokken? Klokken fire på ettermiddagen. Klokken fire på ettermiddagen. Klokken fire på ettermiddagen. I dag har jeg ikke tid til å. I dag har jeg ikke tid til å. I dag har jeg ikke tid til å. I morgen bursdagen min. I morgen bursdagen min. I morgen bursdagen min. I år vil jeg ikke feire bursdagen min. I år vil jeg ikke feire bursdagen min. I år vil jeg ikke feire bursdagen min. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Ha en fin helg. Ha en fin helg. Ha en fin helg. Ha en fin tur. Ha en fin tur. Ha en fin tur.
I dag den 9. september. I dag den 9. september. I dag den 9. september. Hvilken dag det? Hvilken dag det? Hvilken dag det? Det tirsdag i dag. Det tirsdag i dag. Det tirsdag i dag. I dag jeg veldig travel. I dag jeg veldig travel. I dag jeg veldig travel. Hva har du gjort i dag? Hva har du gjort i dag? Hva har du gjort i dag? Det onsdag i morgen. Det onsdag i morgen. Det onsdag i morgen. Hva skal du gjøre i morgen? Hva skal du gjøre i morgen? Hva skal du gjøre i morgen? Hva vil du gjøre i morgen? Hva vil du gjøre i morgen? Hva vil du gjøre i morgen? I morgen vil jeg møte faren min. I morgen vil jeg møte faren min. I morgen vil jeg møte faren min. Hva gjorde du i går? Hva gjorde du i går? Hva gjorde du i går? Kan du snakke litt saktere, vær så snill? Kan du snakke litt saktere, vær så snill? Kan du snakke litt saktere, vær så snill? Kan du gjenta setningen, vær så snill? Kan du gjenta setningen, vær så snill?
Kan du gjenta setningen, vær så snill? Kan du si det igjen, vær så snill? Kan du si det igjen, vær så snill? Kan du si det igjen, vær så snill? Kan du skrive det ned, vær så snill? Kan du skrive det ned, vær så snill? Kan du skrive det ned, vær så snill? Kan du stave ordet, vær så snill? Kan du stave ordet, vær så snill? Kan du stave ordet, vær så snill? Kan du forklare hva dette ordet betyr, vær så snill? Kan du forklare hva dette ordet betyr, vær så snill? Kan du forklare hva dette ordet betyr, vær så snill? Jeg kunne ikke høre det. Jeg kunne ikke høre det. Jeg kunne ikke høre det. Hva er betydningen av? Hva er betydningen av? Hva er betydningen av? Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke det uttrykket. Jeg forstår ikke det uttrykket. Jeg forstår ikke det uttrykket. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg har det bra. Jeg har det bra. Jeg har det bra. Jeg er veldig glad. Jeg er veldig glad. Jeg er veldig glad. Jeg er veldig trøtt. Jeg er veldig trøtt. Jeg er veldig trøtt. Jeg er veldig trist.
Jeg veldig trist. Jeg veldig trist. Jeg veldig bekymret. Jeg veldig bekymret. Jeg veldig bekymret. Jeg blitt forkjølet. Jeg blitt forkjølet. Jeg blitt forkjølet. Jeg føler meg ikke bra. Jeg føler meg ikke bra. Jeg føler meg ikke bra. Jeg mange bekymringer. Jeg mange bekymringer. Jeg mange bekymringer. Ikke bekymre deg. Ikke bekymre deg. Ikke bekymre deg. Jeg tørst. Jeg tørst. Jeg tørst. Hva vil du ha å drikke? Hva vil du ha å drikke? Hva vil du ha å drikke? Jeg vil gjerne ha vann. Jeg vil gjerne ha vann. Jeg vil gjerne ha vann. Liker du å drikke vin? Liker du å drikke vin? Liker du å drikke vin? En kaffe, vær så snill. En kaffe, vær så snill. En kaffe, vær så snill. Jeg vil gjerne ha en kopp te. Jeg vil gjerne ha en kopp te. Jeg vil gjerne ha en kopp te. Liker du å drikke te? Liker du å drikke te? Liker du å drikke te? Vil du drikke te eller vann? Vil du drikke te eller vann? Vil du drikke te eller vann? Jeg ikke tørst.
Jeg ikke tørst. Jeg ikke tørst. Hva vil du spise i kveld? Hva vil du spise i kveld? Hva vil du spise i kveld? Har du spist nok? Har du spist nok? Har du spist nok? Jeg mett. Enn du? Jeg mett. Enn du? Jeg mett. Enn du? Jeg skrubbsulten. Jeg skrubbsulten. Jeg skrubbsulten. Jeg vil spise. Jeg vil spise. Jeg vil spise. Hva vil du spise? Hva vil du spise? Hva vil du spise? Jeg vil gjerne spise salat. Jeg vil gjerne spise salat. Jeg vil gjerne spise salat. Jeg allerede spist. Jeg allerede spist. Jeg allerede spist. Jeg vil gjerne spise nudler. Jeg vil gjerne spise nudler. Jeg vil gjerne spise nudler. Jeg vil gjerne spise suppe. Jeg vil gjerne spise suppe. Jeg vil gjerne spise suppe. Jeg ikke sulten. Jeg ikke sulten. Jeg ikke sulten. Har du en meny? Har du en meny? Har du en meny? Kelner, hent menyen til meg, vær så snill. Kelner, hent menyen til meg, vær så snill. Kelner, hent menyen til meg, vær så snill.
Kellner, regningen, vær så snill. Kellner, regningen, vær så snill. Kellner, regningen, vær så snill. Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Vennligst ring på forhånd for å reservere bord. Vennligst ring på forhånd for å reservere bord. Vennligst ring på forhånd for å reservere bord. Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? Skal det regne i dag? Skal det regne i dag? Skal det regne i dag? I dag er det veldig varmt. I dag er det veldig varmt. I dag er det veldig varmt. I dag skinner sola. I dag skinner sola. I dag skinner sola. Været er veldig bra i dag. Været er veldig bra i dag. Været er veldig bra i dag. Hva vil du kjøpe? Hva vil du kjøpe? Hva vil du kjøpe? Jeg vil gjerne kjøpe et kart av byen. Jeg vil gjerne kjøpe et kart av byen. Jeg vil gjerne kjøpe et kart av byen. Jeg vil gjerne kjøpe et par sko. Jeg vil gjerne kjøpe et par sko. Jeg vil gjerne kjøpe et par sko. Vis meg denne, vær så snill. Vis meg denne, vær så snill. Vis meg denne, vær så snill. Hva koster alt til sammen?
Hva koster alt til sammen? Hva koster alt til sammen? Wow, det veldig dyrt. Wow, det veldig dyrt. Wow, det veldig dyrt. Alt for dyrt. Alt for dyrt. Alt for dyrt. Jeg har ingen penger. Jeg har ingen penger. Jeg har ingen penger. Jeg har mistet pengeboken min. Jeg har mistet pengeboken min. Jeg har mistet pengeboken min. Jeg vil gjerne veksle fra dollar til euro. Jeg vil gjerne veksle fra dollar til euro. Jeg vil gjerne veksle fra dollar til euro. I går ble jeg forkjølet. I går ble jeg forkjølet. I går ble jeg forkjølet. Jeg fikk ikke sove. Jeg fikk ikke sove. Jeg fikk ikke sove. Jeg ble forkjølet og hostet hele morgenen. Jeg ble forkjølet og hostet hele morgenen. Jeg ble forkjølet og hostet hele morgenen. Jeg har 39 grader i feber. Jeg har 39 grader i feber. Jeg har 39 grader i feber. Jeg syk. Jeg føler meg veldig uvel. Jeg syk. Jeg føler meg veldig uvel. Jeg syk. Jeg føler meg veldig uvel. Jeg får hodepine jevnlig. Jeg får hodepine jevnlig. Jeg får hodepine jevnlig. Jeg har vondt i magen. Hva skal jeg gjøre?
Jeg har vondt i magen. Hva skal jeg gjøre? Jeg har vondt i magen. Hva skal jeg gjøre? Håper du blir bra snart. Håper du blir bra snart. Håper du blir bra snart. Huden min er veldig sensitiv. Huden min er veldig sensitiv. Huden min er veldig sensitiv. Er du allergisk mot noe? Er du allergisk mot noe? Er du allergisk mot noe? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hvem er dette? Hvem er dette? Hvem er dette? Hvem er eieren til denne hunden? Hvem er eieren til denne hunden? Hvem er eieren til denne hunden? Hva har du gjort? Hva har du gjort? Hva har du gjort? Hvor jobber du? Hvor jobber du? Hvor jobber du? Du jobber for mye. Du jobber for mye. Du jobber for mye. Hvordan vet du det? Hvordan vet du det? Hvordan vet du det? Hvor dro du i går kveld? Hvor dro du i går kveld? Hvor dro du i går kveld? Hvem er favorittforfatteren din? Hvem er favorittforfatteren din? Hvem er favorittforfatteren din? Hvem er favorittskuespilleren din? Hvem er favorittskuespilleren din? Hvem er favorittskuespilleren din?
Kom inn, vær så snill. Kom inn, vær så snill. Kom inn, vær så snill. Lukk døren, vær så snill. Lukk døren, vær så snill. Lukk døren, vær så snill. Sitt, vær så snill. Sitt, vær så snill. Sitt, vær så snill. Ro ned. Ro ned. Ro ned. Vennligst, vær stille. Vennligst, vær stille. Vennligst, vær stille. Ikke snakk. Ikke snakk. Ikke snakk. Lytt, vær så snill. Lytt, vær så snill. Lytt, vær så snill. Ikke bråk så mye, vær så snill. Ikke bråk så mye, vær så snill. Ikke bråk så mye, vær så snill. Slutt å gråte. Slutt å gråte. Slutt å gråte. Hvorfor ler du? Hvorfor ler du? Hvorfor ler du? Vær så snill og vent på meg en liten stund. Jeg er tilbake om et øyeblikk. Vær så snill og vent på meg en liten stund. Jeg er tilbake om et øyeblikk. Vær så snill og vent på meg en liten stund. Jeg er tilbake om et øyeblikk. La oss hvile i 10 minutter. La oss hvile i 10 minutter. La oss hvile i 10 minutter. La oss dra på kino. La oss dra på kino. La oss dra på kino. Røyking forbudt. Røyking forbudt. Røyking forbudt. La oss
Dra sammen. La oss dra sammen. La oss dra sammen. Gå litt saktere, vær så snill. Gå litt saktere, vær så snill. Gå litt saktere, vær så snill. Ikke kast bort tiden. Ikke kast bort tiden. Ikke kast bort tiden. Vennligst skru av musikken. Vennligst skru av musikken. Vennligst skru av musikken. Vennligst skru av mobiltelefonen din. Vennligst skru av mobiltelefonen din. Vennligst skru av mobiltelefonen din. Når skal du gi pengene mine tilbake? Når skal du gi pengene mine tilbake? Når skal du gi pengene mine tilbake? Jeg har en idé. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Det er en veldig god idé. Det er en veldig god idé. Det er en veldig god idé. Det er et veldig interessant tema. Det er et veldig interessant tema. Det er et veldig interessant tema. Hva er din mening? Hva er din mening? Hva er din mening? Jeg vil vite ditt synspunkt. Jeg vil vite ditt synspunkt. Jeg vil vite ditt synspunkt. Jeg forstår ikke hva du mener. Jeg forstår ikke hva du mener. Jeg forstår ikke hva du mener. Er du enig? Er du enig?
du enig? Jeg tror ikke jeg har gjort noe galt. Jeg tror ikke jeg har gjort noe galt. Jeg tror ikke jeg har gjort noe galt. Du har rett. Du har rett. Du har rett. Det er virkelig sånn. Det er virkelig sånn. Det er virkelig sånn. Jeg sendte deg en tekstmelding. Jeg sendte deg en tekstmelding. Jeg sendte deg en tekstmelding. Hva er telefonnummeret ditt? Hva er telefonnummeret ditt? Hva er telefonnummeret ditt? Telefonen min fungerer ikke. Telefonen min fungerer ikke. Telefonen min fungerer ikke. Hva skjedde? Hva skjedde? Hva skjedde? Hvor mistet du mobilen din? Hvor mistet du mobilen din? Hvor mistet du mobilen din? I morgen sender jeg deg en e-post. I morgen sender jeg deg en e-post. I morgen sender jeg deg en e-post. Jeg har glemt passordet mitt. Jeg har glemt passordet mitt. Jeg har glemt passordet mitt. Jeg har glemt navnet ditt. Jeg har glemt navnet ditt. Jeg har glemt navnet ditt. Du er en idiot. Du er en idiot. Du er en idiot. Hvordan våger du å snakke sånn til meg?
Hvordan våger du å snakke sånn til meg? Hvordan våger du å snakke sånn til meg? Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Kan du ringe en ambulanse, vær så snill? Kan du ringe en ambulanse, vær så snill? Kan du ringe en ambulanse, vær så snill? Beklager, jeg kan ikke hjelpe deg. Beklager, jeg kan ikke hjelpe deg. Beklager, jeg kan ikke hjelpe deg. Hvor er sykehuset? Hvor er sykehuset? Hvor er sykehuset? Hvor skal du? Hvor skal du? Hvor skal du? Jeg må dra hjem igjen nå. Jeg må dra hjem igjen nå. Jeg må dra hjem igjen nå. Hva er veien til postkontoret? Hva er veien til postkontoret? Hva er veien til postkontoret? Hvor er nærmeste apotek? Hvor er nærmeste apotek? Hvor er nærmeste apotek? Sitter det noen i dette setet? Sitter det noen i dette setet? Sitter det noen i dette setet? Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Kan jeg spørre deg et spørsmål? Kan jeg spørre deg et spørsmål? Kan jeg spørre deg et spørsmål? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke.
Glemte. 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 Si det igjen, vær så snill. Si det igjen, vær så snill. Si det igjen, vær så snill. Beklager å forstyrre deg. Fortsett, vær så snill. Beklager å forstyrre deg. Fortsett, vær så snill. Beklager å forstyrre deg. Fortsett, vær så snill. Hva sa du nettopp? Hva sa du nettopp? Hva sa du nettopp? Er du gift? Er du gift? Er du gift? Har du kjæreste? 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 Jeg har en drøm. Jeg har en drøm. Jeg har en drøm. Drømmen min er å gjøre verden til et bedre sted. Drømmen min er å gjøre verden til et bedre sted. Drømmen min er å gjøre verden til et bedre sted. Tegn en sau til meg. Tegn en sau til meg. Tegn en sau til meg. Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Jeg må dra. Jeg må dra. Jeg må dra. Ikke bry deg om hva andre sier. Ikke bry deg om hva andre sier.
ikke bry deg om hva andre sier. Uansett hva du gjør, så bryr jeg meg ikke. Uansett hva du gjør, så bryr jeg meg ikke. Uansett hva du gjør, så bryr jeg meg ikke. Det er sannelig ingenting jeg kan gjøre. Det er sannelig ingenting jeg kan gjøre. Det er sannelig ingenting jeg kan gjøre. Setningen din er feil. Setningen din er feil. Setningen din er feil. Jeg beklager. Jeg beklager. Jeg beklager.